Jeg nevnte så vidt, vi er øyeblikkelig ferdig. Jeg nevnte så vidt ulike tverrfaglige metoder. Det ikke, ja, det ikke denne episoden som det dreier seg om, kanskje er det senere. Men og det mange av disse ganske godt beskrevet. Og jeg har prøvd å se noen på Ringstabæk skole, så har man ulike typer metoder, og noe sånn lekbasert og spillbasert, altså pedagogiske spill har det sikkert jobbet med selv også. Storyline et eksempel på dette her. Vi snakker en del om simuleringer, altså etterligninger av virkeligheten. Det første eksempelet jeg ga dere jo en form for etterligning av virkeligheten. Elevene skulle jobbe sånn som konsulenter jobber i virkeligheten. Gjennomføring av rettssak det sikkert mange som har hatt i klassen sin. Det en klassisk simulering. Det finnes mange sånne undersøkende metoder, nysgjerrig per, prosjektarbeid, problembasert læring, som også brukes en del i yrkesfagopplæring, eller entreprenørskap, som er nevnt her, altså det å skape, lage elevbedrift, skape verksted, jeg nevnte oppfinnerprosjekt og så videre. Her finnes det noen ressurser, jeg kan drive litt reklame for Fix sine hjemmesider, her finnes det noen ressurser på dette her også. Vi har 3 minutter igjen, vi drar pauser, skal dra 3, vi drar et par eksempler til. Et par eksempler vil gi oss. Ok, takk. Det risikabelt, selvfølgelig, så folk vil gå ut. Eller det for øvrig, vi som har jobbet som lærere vet at vi vet hva dybdelæring er. Det når elevene spør, lærer, må vi ha friminutt? Da har man liksom, det vet vi, da har vi truffet. Noen ganger håper jeg dere opplever det. Et par korte eksempler. 8B redde verden litt, var så vidt nevnt her. Lærerne var 8. trinn, vi skulle jobbe med bærekraftsutvikling og kanskje jobbe med dette med matsvinn, og det var det faktisk elevene i styringsgruppa som sa at men du, det er masse mat som kastes på Kiwi, altså. Jeg kan gå og snakke med kjøpmannen, ja, sa en av elevene, jeg kjenner den jo. Så elevene tok grep om hele prosjektet, og de gikk ned og snakket med lokale kjøpmannen, og hadde fått en avtale om at jo, da, de kunne godt få overta, i stedet for at maten ble kastet i konteineren, for det en liten flekk på et av tomatene i hele pakka, så går hele pakka i konteineren, kunne de få overta det. Men da måtte de komme og hente det selv. Så elevene, de kom hver morgen, eller noen morgener, jeg var jo tidlig på jobben som rektor, da kom elevene drassende med tunge kiwiposer og hadde fått med seg mat fra kjøpmannen. Det hadde de lagt inn som en del før skolen begynte. Altså, elever har en sånn kraft som ikke vi skal glemme. Og den gangen de hadde fått en haug av gresskar, så fikk de sjekke ut på nettet og på iPaden sin, hva kan vi lage av gresskar dere? For da var det sånn det ble. Og da måtte lærerne ha litt sånn spontanitet i forhold til hva det faktisk vi kan lage i mat og helse. Noe av det morsomste var at foreldrene ble preget av dette her. For elevene kom hjem og sa til mor og far, hvorfor kaster vi mat? Hvorfor får vi ikke tak i mat som er litt sånn, som allikevel er god, men som liksom kastes? Synes vi skal lage sånn mat her hjemme? Og det synes foreldrene var litt plagsomt, men egentlig ganske fint. Og så laget de sånne infofilmer eller nudging, dere kjenner sikkert begrepet, altså dulting, det å få folk til å gjøre litt mer klimakloke valg. Så her skulle elevene igjen i gruppe lage en sånn aksjonsfilm eller en oppfordringsfilm til, som skulle få folk, liksom, dulta folk i riktig miljøretning. Og da var det noen kjennetegn til det i det hele tatt. Og altså igjen, de jobbet selvfølgelig med problemer knyttet til matsvinn og sånt noe. Dette knyttet de til praktisk arbeid og til et produkt. Et annet eksempel, kriser og katastrofer. Vi har noen lærere på skolen laget en seminardag omtrent som dette her, med noen sånn keynote speakers og litt parallellsesjoner og et seminarhefte. Det funket best på papir, altså å få det liksom tilsendt på iPaden. Det var ikke det samme, så elevene liksom kunne få et sånt papirhefte og så kunne velge hvilke parallellsesjoner skal du gå på. Utgangspunktet var jordas indre og ytre krefter, som dere kjenner fra ungdomsskolen, det type som man jobber med, og i stedet for å bare jobbe med det teoretiske, så sa vi kan få inn, vi fikk inn noen fra sivilforsvaret, vi fikk inn noen fra Leger uten grenser, altså hjelpegruppe, vi fikk inn en ekspert fra NGI, Norges Geofysiske Institutt, et år fikk vi inn en klimaforsker, og koblet dette sammen til en sånn kriser- og katastroferdag, hvor elevene, både på forhånd og etterpå, kunne gjøre et stort for etterarbeid, men det var liksom den dag-happeningen som var spin-offen til dette her. Og det tror jeg elevene synes var ganske, de følte seg som litt sånn kul å sitte på keynote-foredraget og gjøre noen notater, det synes jeg var morsomt nok det. Nok et eksempel, dette ganske godt beskrevet på det som i sin tid het IKT-senteret. Jeg tror den adressen som står her fortsatt eksisterer, selv om IKT-senteret er puttet inn i utdanningsdirektoratet. Drømmereisen, man bruker blogg, særlig norsk, men det er også engelsk, og laget en storyline hvor elevene virtuelt sett reiste jorda rundt.
og de måtte gå inn på nett og sjekke ut flytider og jobbe med flypriser, og de som hadde spansk hadde følgelig fått en rute som skulle bringe dem innom Barcelona, der skulle de ut i byen og fortelle hverandre hvordan det så ut. Franskrevene var selvfølgelig i Paris, bortsett fra at alle så oppdaget at flyet, det havna jo i Ostende, så de måtte jo lage en ny oversikt over hvor langt de skulle gå der. Og når det kom neste dag, så fikk de også beskjed om at kofferen hadde ikke kommet fram, så nå må du sjekke ut hva det koster å kjøpe buks og genser i Barcelona. Så man legger inn masse sånne hendelser i storylinen, som gjør at man kan få gjøre dette på nytt. Og de endte i fremmede land, og hadde vært innom et buddhistisk overgangsritual, eller en hinduistisk vielseseremoni, eller hva som helst. Dette er dokumentert på bloggene med QR-koder, så når vi hadde en avslutning med foreldrene, så kunne de klikke seg inn på, så kunne de lese hva elevene hadde skrevet. Og det å lære 9.-klassinger at bloggtekster må ikke starte med «Hei, bloggen!» Det var jo i seg selv en grei trening, da. For det man kan, ja. Her er et eksempel på det. Siste eksempel jeg har her, det er jo også fra i år, når man jobbet med ekte fake, altså på 8. trinn, jobber med kildekritikk. Det er vanskelig for deg å lese det her, men dette er altså kjennetegnene de hadde for noen av arbeidene de jobbet med. Jobbet med kildekritikk særlig, og laget noen systemer på det. Og det lærerne oppdaget, som jeg synes var litt slitsomt, men ganske fint, var at dette var andre periode av året. Og etter det så begynte elevene å stille spørsmål om hva læreren sa også. Og det stod i læreboka, men kan man være sikker på det stod i læreboka da? Og hva har du grunnlag for å si dette her, lærer? Og det synes jeg var litt slitsomt, men jeg skjønte at da hadde de faktisk lært noe, og det er ganske vesentlig at man begynner å stille spørsmål, kanskje også til autoriteter som lærere eller andre ting. Det var noen korte eksempler. Jeg håper dette har vært til inspirasjon og glede. Er det noen avsluttende spørsmål eller kommentarer? Nei, da er klar for pause. Jeg sier takk for oppmerksomheten. Det er mulig å få tak i meg på mange måter, og det håper jeg dere gjør hvis dere ønsker det.